Det mange som har vært inne på veldig mange positive forslag i løpet av debatten her på å oppnå det som alle er enige om, at vi skal få mer over fra vei til sjø og bane, med hovedvekten på bane i denne debatten i dag. Det mangler ikke på enigheten, men det mangler på tiltakene for å få det til å skje. Representanten Else-May Botten sa at det må bli konkurransedyktig å frakte sjøveien. Ja, det er helt korrekt. Uten at det blir konkurransedyktig, så er det ingen som vil gjøre det, med mindre at det blir ved lov pålagt av staten, og det tror jeg nok ikke er gjennomførbart. Hvorfor skjer det ikke da, når vi alle vil det, og vi alle prøver liksom å legge til rette for det? Jo, jeg tror nok at statsråden var inne på flere av de viktige tingene her, og det gjøres små stepp, om vi skal kalle det. Jeg vil kalle det små stepp i alle fall, fordi at det skjer ingen endring. Det som skjer hele tiden, det er at veitrafikken øker, godstrafikken på vei øker betydelig, men den øker ikke på sjø. Hva som skal til da? Jo, det er en helhetstenkning. Og jeg tror nok at det som Sortevik refererte til her fra det utvalget som kom med en rekke tiltak, hvor blant annet Kystverket var med, altså dette med at du har konkrete mål og strategier. Du kan si at målene er der hvis du har vedtatt at du vil få mer over på sjø, men du har ingen strategi for å oppnå det. Og da hjelper det liksom ikke, og her må det kraftige grep til, tror jeg. Det hjelper ikke med små grep hele veien. Og det er mange ting som påvirker det her. Statsråden sa at det er veldig tett dialog mellom samferdselsministeren og henne. Ja, jeg tror nok det, men jeg tror ikke det er godt nok. Når vi har opplevd nå 2 ganger, så har samferdselsministeren vært i Trøndelag for å bli orientert om et logistikknutepunkt. Jeg skulle gjerne ha sett at fiskeri- og kystministeren har vært sammen med henne for å få lagt vekt på betydningen av å få dette på sjø. For når Jernbaneverket utreder det der, og blant annet kommer med et av forslagene, et alternativ, å plassere et logistikknutepunkt som skal ta ansvaret for alle de ferdselsårene vi har, forsøker å legge det i et sandtak langt opp i Melhus, da burde noen ha reagert ganske umiddelbart og sagt at dette er ikke et mandat når du skal ha et logistikknutepunkt, for der kommer ingen båt. Det kommer aldri noen båt til Melhus oppi der. Så her må det tas grep i forhold til å styre, tror jeg. Miljøet er en av de viktige faktorene som er knyttet opp mot dette her. Og nettopp i går så kom det ut en utredning fra EU som anbefalte blant annet å øke dieselavgiften, få flere bompengeveier og så videre og så videre. Jeg har ikke noe tro på at det utgjør den store effekten. Så lenge det ikke greier å få noe over på sjø, så blir det på tross av om dieselen blir 2 kroner dyrere for literen, så blir det frakta på veiene. Nå var statsråden inne på at det er ikke bare prisen. Det er nok en faktor, en kraftig faktor, og da må jeg nok si at lostjenesten er det behov for å gjøre noe med. I min tid som ansvarlig for luftovervåkningen i Luftforsvaret, så sentraliserte vi det. Altså vi sentraliserte det til Sørreisa, og ikke til Oslo. Og det mener jeg var et viktig grep. Og der kunne det kontrolleres absolutt alt i hele landet. Hvorfor må du være ombord på et skip når du vet at du har GPS og du har overføring av bildet? Så det må kunne gå an å sitte på en sjøtransportsentral og gi den hjelpen som er nødvendig for et skip også, på et langt lavere kostnad. Men det betinger at det må bli enighet med losene, og hvis losene skal bestemme det, så blir det ikke sånn. Så var statsråden inne på tidsaspektet. Ja, det er helt klart en viktig bit. Og hvis du skal fortsette å kjøre frakte varene til Alnabru, laste om, og så bringe det videre i Norge, så går ikke dette her, det vet vi utmerket. Det er tatt grep på det også. Det er mulig å pakke konteinere som skal med hele innholdet til Trondheim, til Tromsø, til Bergen, og der er det gjort et godt arbeid. Men jeg tror at koordineringen fra statsråden også opp mot vareeierne og opp mot befrakterne er noe av det som betyr aller mest. Det som er viktigst, konkrete mål og strategier for hvordan du skal nå målet. Lykke til.